vemodig, men på en fin måte, sånn sett. Så det enormt hyggelig. Jeg må si jeg setter veldig stor pris på hvordan både jeg og får nesten prate for Bjørn Petter da, siden han ikke her, men hvordan vi har blitt tatt imot i dag, både før kampen og gjennom kampen og etter kampen, så er det ekte kjærlighet for meg. Så vemodig, men på en fin måte er vel kanskje det rette ordet. Jeg synes det ble en fin kveld, egentlig, selv om vi taper til sluttkampen, men vi gjør jo en god kamp i lange perioder. Vi tar ledelsen, vi slår tilbake, og så får jo du og BP, i tillegg til Niklas og Tokstad, fortjent hyllest av supporterne etter kampen, og det, man kjenner det litt da, altså. Ja, man kjenner veldig på det. Det var et veldig sterkt øyeblikk, et øyeblikk jeg kommer til å ta med meg som en fin ting resten av livet. Det, man kjenner det på de opplevelsene der, så det var veldig bra å både takke av spillere som ikke blir med videre, og få takke av oss som ikke er på den benken der til neste år. Så det var og kanskje en følelse av en anerkjennelse på at man tross av en kronglete høst med lite poeng og ikke alt det vi ønsker å få til komme frem, så synes jeg det blir et verdig punktum i dag. Det blir jo det. Vi, som sagt, tar ledelsen og slår tilbake, og med Jonas Sterkelsen fra start for første gang. Andreas Skjold kommer inn i Eliteserien første gang. Erik Blix da. Så vi, mange som får prøvd seg. Fabian. Det er fint og bra. God erfaring for dem, og 11. spilleren Andreas Skjold som debuterer på A-laget for offisiell debut, det er vi jo stolt av. Så, og da sammen med de etablerte som har stått i krigen hele tiden, så ble det en god mix, selv om vi taper kampen i dag. Og det, men jeg er utrolig glad i de spillerne, og må anerkjenne dem også for å alltid stått bak meg og BP, trenerteamet, gjort det de skal gjøre, prøve å få til 100%. Vi har lykkes, hatt fantastiske kamper hvor det har sett bra ut, og samtidig mindre bra kamper, som en konsekvens at vi prøver å få til noe litt annerledes. I dag synes jeg vi gjør alt det vi kan. Altså spillerne gjør alt det de kan for å gå ut her og få det til å bli en kamp som er positiv, og jeg synes den kampen er positiv. Når vi ser motstanderen vi spiller mot, så mener jeg det er det vi hadde, det er det vi ga, og så var Bodø/Glimt akkurat litt bedre. Det er jo ikke første gang de har vært heller. Du nevner de 11 debutantene som du er stolt av, og det er jo mye som både du og BP som har stått i front, og en hel klubb her kan være stolt av. De to årene hvor dere har vært hovedtrenere, hva er det du vil trekke fram? Hva er det som er det sterkeste av disse to årene? Ja, det er litt for to forskjellige typer år, føler jeg. Jeg synes jo det første året med måten vi kommer inn på, med hvor egentlig det er bare et stort hull, et stort intet, som jeg kaller det, som jeg føler Strømsgodset lå i, og betingelsene er knalltøffe. Det er ingen leder i hele klubben. Det er spillere som spriker i alle retninger. Og vi er ordentlig, ordentlig ute å kjøre. Så det å klare å samle seg på den måten vi gjorde det, og i tillegg har vi følt at det å bare gjøre spille som de andre, det tror jeg vi hadde gått ned på. Så det å endre litt på måten vi har spilt på, gjøre noe annet, ga inspirasjon, og det ga trøbbel for mange lag. Det tror jeg vi gjorde lurt i. Da holder vi plassen, som er, etter min mening, er det en kjempeprestasjon alle involverte der. Og så det er jo ofte sånn at man kan glemme litt fort, men betingelsene for å gå inn i sesong nummer to er jo bedre i den forstand at vi har ledere på plass, men vi har jo ikke dett inn i noen pengesekk fra oven, så vi vet vi fortsatt må selge og har utfordringer, men og får en fantastisk mai måned hvor alt flyter på. Der mener jeg vi kunne utrette mirakler hvis vi hadde klart å fortsette litt bedre enn det vi klarte, men
men blir ordentlig plaget av at vi I en situasjon der vi mister en del nøkkelspillere og er nødt til å spille inn andre. Og I tillegg til det så blir det selvtilliten vår satt ordentlig på prøve når vi får en sånn taptrekke som vi har hatt. Men summa summarum så det også et år som kunne endt med Erik. Og det gjør det ikke, og det jeg stolt av, selv om jeg selvfølgelig skulle ønske at vi hadde klart å få til litt mer enn det vi har gjort I høst, sånn at det hadde sett enda litt bedre ut. Og noen siste ord til supporterne? Ja, det utrolig, utrolig glad I dem. Jeg vet at de har sin rett til å være misfornøyd med både meg og andre når ting ikke som forventet. Sånn skal det være. Men jeg opplever altså supporterne på Marienlyst som en del av det vi har klart å få til her hjemme, og den atmosfæren de klarer å skape, tribunene og få med seg tribunene, og den backinga, det er en atmosfære som jeg ikke finner noen andre steder I norsk fotball på den samme måten, og jeg vil at de skal være klar over at det har hjulpet oss til å få ut disse maksprestasjonene vi har hatt spesielt hjemme, og en stor del av at klubben der den nå, med fornyet eliteseriekontrakt, så håper jeg at det dette man bygger videre på som skjedde I dag. Den samlende strømskodse, det ekte kjærlighet for meg. Måten vi har blitt tatt imot på, måten vi har hatt støtten gjennom hele kampen, på vippen oppe, det et samlet strømskodse. Og når strømskodse samlet, så det fryktelig vanskelig å slå det. Da må til med Bodø Glimt gjøre en solid jobb for å slå strømskodse. Jeg tror jeg snakker på vegne av hele klubben, og da på vegne av Strømsgodset. Tusen takk, Håkon, for jobben over de siste to årene. Tusen takk, Sigmund. Det jo sånn at det ikke noe avslutning, det bare starten på noe nytt.